siden det. Er ikke det en ganske morsom ting? Det er en selvlaget høvel. En selvlaget høvel? Ja. Laget den selv, de laget jo verktøy selv, vet du. Ja, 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 akkurat, ja. Ja, bare legger til å være sånn, da. Det er morsomt. Tror du det er andre veien? Der er høvel hjernens bortplass. Ja. Sant, ja. Ja, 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 nettopp, ja. Det der er velsignet ligger i samme pose. Hun fra Åbakken i Vågå. Der oppe er det en ulvestue. Jaha. Det vant jo ulv i Gudbrandsdalen også. Ja. Hun fra Åbakken i Vågå, og så står det... Ja, der. Fra den bratte løypa opp mot fjellet. Ja, der stakk disse de bitene ut. De lå sånn i... Hestene hadde gått oppover og båret pører. Ja. Men det der er ikke noen stor og vanlig hestesko. Nei. Det er sånn litt liten døla hest. Ja. Antagelig. Ja vel. Du ser det på den der også, de to. Det er vandring til fjells. Og det er jo nok en potetakke. Eller jordhakke. Ja. Morsomme igjen, ett grep. Ja. Det er tunge, solide saker. Ja da. Og dette er bryne. Det kan man si har vært brukt som bryne. Også lå der oppe. Ja, ja. Ja, det er sånn fin sånn stein av den typen som de... Sandsten, ja. Ja. Som de bruker slipe kroker og... Ja. Det er mange forskjellige. De norske tingene ligger, har jeg lagt over på den siden her. Ja, klart. Men altså... Hva hun vil komme til å interessere seg for. Hvis hun ikke interesserer seg for det, så er det ikke noe å gjøre ved. Jeg skal ikke plakke dem på dem. Men... Her har vi jo altså veldig mange flint... Flekker. Det er en flekke. En kniv, stenkniv. Ja, er det, ja. Det var... Jeg kan ikke huske det, for det begynner å bli så lenge siden. Jeg var og besøkte Jørgen. Ja. Og da pleide jeg også å dra, han bodde midt i Gudenåkulturen. Ja. Og da pleide jeg å sykle en vei innover mot noe som het Salten Langå. Jaha. Og da gikk jeg og tittet og fant et bry, en gammel segd. Men det var også da en... Det var Paulsbakke. Paulsbakke, og så den andre boplassen hadde en stengang imellom, ja. Og så hadde vannet gått over, og så hadde det vel skyllet disse stenene utover jordet, så da jeg kom, så gikk jeg bare plukket opp og puttet i lommen, og like kort etterpå så ble det forbudt. Ja, akkurat. Det er jo en fin ting. Ja, det er en fin sak. Hva er dette egentlig? Jeg tror det er en spydånd. Ja. Ja, den er jo godt bevart, den. Den er godt bevart. Du ser her, for eksempel, de har får en lett buet form, fordi at emnet som sitter, som binder alle disse delene sammen, har vært litt buet. Ja. De har nyttiggjort seg for det. Den, for eksempel, det der, tror jeg har vært... Ja, sånn, ja, til å bore med. Bare, ja, hull i skinn, for eksempel. Ja. Har noen sånne? Ja, det kan det godt være. Og dette her, likadan. De kan ha nyttiggjort seg den. De er nok så godt i alle sammenhenger. Men jeg vet at det som var de vanlige tingene, de går igjen både hos dem og oss. Flint, ja. Flintflekker, stenøkser. Men hvis du ser på selve emnet, ja. Så har de slått på den, og når så den var avarbeidet i en gjenform, så ble det også et nytt våpen. Og du vet, du kunne jo bare sette den på et skaft, så var det en ypperlig øks. Ja. Den er tung og farlig. Ja, det er... Kunne slå hodet inn på en måte med den, vet du. Kraftig, ja. Gude nå. Akkurat. Var dette noe du fant på en tur, eller over flere? Det meste fant jeg faktisk på en tur. På en tur, ja. Men jeg har godt funnet mange ting
sånn enkelte anledninger. Ja. Og så var det en museumsmann med Rasmus Hull. Ja. Han hadde et fint museum, var bygget opp av hans far. Ja. Og så hadde han så mange ting og spurte om jeg kunne få kjøpt noen ting som han da ikke hadde bruk for. Ja, ja. Ja. Jo da, det må du få lov til å gjøre. Det skal jeg gjøre, det koster 100 kroner. Så jeg kjøpte forskjellige ting, og så var det jo den forskjell fra norske forhold at de kunne gå inn i et museum, eller i en butikk, ja, og kjøpe oldsaker. Ja vel, det er jo litt rart, ja, merkelig, egentlig. Her hos oss var det så at alt skulle innleveres. Ja. Vi har jeg har jo vært i museet der flere ganger. Ja. Og de har jo fortalt meg om disse tingene. Men Gunnar Skjeseth, ja, som bodde på Ås, eller litt lenger ned, ja, han var en som sa eksakt hva han der var. Mm. Blant annet den bikskorallen som lå på Albestrand. Ja, nettopp det du nevnte, ja. Ja, det hadde vært veldig spennende, men ja, det er, hvis den var, så er det kanskje mulig. Ja, det går an å se på det til våren, vet du. Ja. Det var en dame som hørte om dette, som sa, nå skal jeg få med Per, mannen min, ned, og skal vi se om vi kan finne det. Ja. Og hun husket ikke navnet bivokskoral, men du vet, det er jo bare små sekskanter, sånn, ganske små til tett. Den stenen lå i Bredebukt, ja, nærmere den lille steinøya ute i vannet på Østsynet. Ja, det er ikke på Albyskjæret. Ja, det er et skjær. Ja. Har du en navn på det? Ja, jeg har pleid å kalle det Albyskjæret. Albyskjæret, ja. Det som stikker ut, vet du. Ja da, som en rødfiolett sten. Mm. Men Gjelen er kjent fra mange hold med de sjeldne funnene. Det som lå på Alby ble også rusket opp i for en del år siden. Da var det en veldig storm som kom innover oss, som brøt ned mye av skogen. Ja. Da var det en gang, jeg vet ikke om det var før eller senere, i 67, da satt jeg og tegnet på stranden der borte. Ja. Og så var datter til Bjørnstad, ja, som jo fikk penger til kunstforeningen å bygge et museum i Moss. Han døde, men det var ikke noe godt forhold mellom far og datter. Nei, akkurat. Så det kom ikke til noen enighet om hvem som skulle. Og så ga han det hele til havet, så vidt jeg husker. Ja, det er nok riktig det. Ja, eller jeg lurer på om ikke Moss kommune betalte noe penger for det, men jeg tror det var en relativt, ja, liten sum da. Du vet, det var en vei som går oppover til gården, og så har de inne i naturhuset, der har de forskjellige ting. Ja. Og så oppdaget de at de hadde en spydånd antagelig, mm-hmm, med sånn rillet kant, og den er jo ikke laget. Den blir ved at man hakker på den, og spretter et stykke, og den har alltid en bestandig en litt uregelmessig søm, mm-hmm, en sånn nøttkant som møter ener, ja, for å sette det riktig sammen. Ja, ja. Og den står inne i det naturhuset, og så så jeg på veggen til høyre, der var det også et stort bordstykke, men det er jeg funnet på Kjellandsvik hos Petter Dyre. Ja. Og så sto det i Hansen bil. Ja, hvem var Østbo? Det var en arkeolog som hadde oppe området her. Akkurat. Og passet for at det ble innlevert. Mm. Passet jo ikke på å levere inn det de selv hadde, fordi den steden som er der i naturhuset, den har jeg funnet den. Ja, men det er vel kanskje en kopi? Lage en kopi av, var det på høyre hånd, en annen type. Det var nemlig en bas. Og så fikk jeg vite at byggesmesteren i sjakk som bodde der borte,
Ja, det var danske ting. Danske ting, ja. Ja. Nei, det blir et vanskelig arbeid å lage noen pene utstillinger av det. Ja. Den har jeg funnet bort i Rasneskogen. Og sier du det? Ja. Kubjelle, eller hestebjelle. Ja. Han sa til meg en seiler som bodde der oppe at ikke sett noen dopp inn, la den være som den er nå. Ja. Den er vel sikkert ikke så, ja, kanskje... Smid på en sin, smier var jo mange smere. Sikkert en 100 år gammel i alle fall. Ja, det... Den fant jeg like ved skolen på Ås. Landbrukshøyskolen? Her inne. Ja. På Ås gård. Ja. Den lå nede i en grøft. Jaha. Og der er det en god bakke hvor det går veldig fort. På ski ned. Ja. Og den lå i den grøften nesten ned ved gården. Ja vel. Jeg vet ikke hva det har vært. Jeg bare limte den sammen, ja. Ja. Og skrev Ås på den. Det var en slags sånn... sand. Den er ikke det? Ja, jo, det er det. Den har vel antagelig vært brukt til et eller annet. Det har nok det. Ja. Den har jo vært brukt til skinn som har rullet sammen. Og den voksbiten som er for grei. Oi, pass på. Øverst i Kjellandsvikdalen, så du kommer opp bakken sånn, og så er det et rødt hus som ligger i tunet, og så bor Petter i huset veien opp, en av veiene oppover den dalen, og opp i dalen der var det en bekk, ja. Og der fant Sommerset-guttenes kone det stykket der. Sommerset-guttenes kone? Ja, en av de jentene, det var vel hun som var gift med... Med Kåre, tror jeg, Kåre Sommerseth. Han bor like ved sykehuset nå. Ja. Og hun ville gjerne bytte med meg. Jeg lagde en tegning av gutten hennes. Ja. Og så gjorde vi byttehandlet. Den har jeg tenkt å, om jeg skulle gi til Petter. Ja. Fordi at det er ikke noen oldsak til dere. Mm. Du kan ikke slå med den, den går i stykker. Ja. Du kan kjenne med hånden kan du, hva den er. Ja, den er myk. Ja. Ja. Og så ser du den sort på baksiden. Mm. Jeg har gjettet meg til at den må ha sittet i en bikube oppe i en hul trestamme. Og så har det vært skogbrann. Og så har den smeltet og rent ned. Ja. Og så tar den med seg de blåskjellene. Det var en skjell til, men nå sitter jo en i den da. Ja. Hvordan har det skjellet kommet dit da? Ja, den er rent ned til stranden hvor det lå blåskjell. Oh, ja. Blåskjell lå i den høyden oppe i dalen, altså. Det er min forklaring. Ja vel, er det blåskjell helt der oppe? Jo, hele elen det. Hele elen, det har vært ikke det vann. Ja, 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 nettopp. Ja, så det er akkurat, akkurat. Det er jo, ja, så du mener dette skulle være en bikube? Eller en del av en bikube? Det kunne vært en som har stått inne i treet. Ja. Og så har det vært så varmt. Og den er blitt sort fordi at ilden er slikket rundt den, og så er den rent ned. Ja. Men hva den og en har vært, eller hvordan den og en har vært en annet, så jeg skal bedre om man har lyst til å ha den. Ja. Hvis ikke så er jeg en ting som man... Ja. Det har jo kostet mye å streve ja. Å få det gjort. Men jeg tror sikkert Petter vil være interessert i å ha den. Jeg vil anta det. Jeg vil anta det. Ja. Og dette da? Ja, hva tror du det er da? Tre hull. Og så ser det som det har vært noe rundt her. Takk sånn... I en seiler så var de som døde her i høst. Ja. Hva de kalte en sånn, man kalte for en jomfru. Ja. Men det har vært sånn, du vet når en seiler kom inn og de forliste. Ja. Så har den selvfølgelig røket da, men den har før det sittet rundt en mast, kan du tenke ja, meg? Ja, nettopp, ja. Og holdt seilene på plass. Ja, for det ser ut som det har vært et rep rundt her. Ja.
som liksom har ja da. Som liksom har gått rundt her sånn. Men det en morsom bit. Ja. Det ingen plikt å levere inn. Nei, det har du ikke, tror jeg. Det kan kanskje være et skip da, som har ja. Det i den løypa som går rundt Snalsberget. Ja. Så det en morsom sving på løypa. Hvor du ser ned på stranden. Mm. Og der har jeg hatt sånn sted hvor jeg har stått mange ganger. Ja. Sittet mange ganger. Ja. Og når du kommer dit så ligger en stor sten. En sten antagelig. Ja. Og så vokser det egget der og ting springer i stranden der. Mm. Men den stenen, nei den frun der, lå innunder, jeg kikket innunder. Og der lå den, og der er det mange sånne sprekker. Ja. Og så går veien litt oppover, og så går den ost. Hvor du ser langt utover havet. Ja. Den gamle Edeseil og Nordsjø går. Det var jo på Jæren egentlig. Ja. Så om altså på oss, ja. Det er ingen som vet. Ja, du tenker på om, om det skal ha vært... Almen kjent. Ja. Ja, for du vet den andre, fra den andre kanten. Fra Baumannsgård, ja. Der går det en vei gjennom tunet som heter Nysjef i Rygge. Her med mamen, ja. Oppe i høyden der. Tenker du på Kasekilden? Kasekilden er nede. Ja. Der går veien forbi dem. Ja. Og så går den bortover det stedet hvor man kommer fra. Det har vært en sammenhengende vei. Mm. I forsvarsøyemed, mm. fordi med Skansensberget, og man visste planen å holde ledskap. Mm. Men når du går den veien ifra Kassekilen, ja. Så, og ser, hvis du ser nøye på den veien, har du sett at den er bygget ut? Ja, det har jeg sett, ja. Ja, ja. Så kommer du frem til en liten knause, ja. Og da ser du innover til det første stedet. Ja, da vet jeg hvor du mener, ja. Ja. Her har det vært veldig morsom furu, fullstendig på skjeve der, ja. Som står den veien. Ja. Og så kommer tilbake igjen, så er det sånn fin dump, og så er det en hammer på høyre hånd. Ja. Her nede står det en kjempesvær furu, ja. Som vi har kalt for Kasekongen. Jaha. Det er voldsomt stor, men den er ikke så stor som Eka på Reier. Nei. Den er enda større. Ja, ja. Det er mange morsomme ting å se. Mm. Overalt. Ja. Så er det jo den... Så er det jo den bergbåen på Nedre Ramberg. Litt grann overfor Katrinestua. Mm. Den har jo vært... Med forskjellige båter. Det er alle som ser det. De ser at det er noen buer. Men det er en sånn hovedtype som er gått som en øl. Ja. Og så er det tegnet oppe i den, ja. Og så er det en gutt som har laget noen kavet ut med stein og hammer eller hva det er. Ødelagt de strekene, mm. det måtte han ikke gjøre. Mm. Er det en mann på hopperen, ja. Som bor der hvor, inne i Østfold. Han har jo vært den som har solgt til Elisabeth, så der hvor hun bor. Ja. Men egen stue. Jaha. Og så skal du, konen da, som hadde tatt hånden på hjem, ja. Og snakket om vi opp til noen av sine barn, at noen blå øks også fantes på, i naturhuset. Ja. Det er alltid folk tror i sin skjønneste orden, men hvis vi som privatpersoner skal pålegges å sende det til Oslo, hvorfor gjør de det ikke selv? Hei, ja, så var det... Den her fant du på Stalsberget, altså. Ja. Her har du noen andre saker. Høstvete er øksens form. Ja, det er noe da. Litt flatere bunn. Ja. Ja, den har jeg skrevet opp her. Vandalen i Råde. Der Råde er en stenalderboplass. Akkurat. Ned mot Vannsjø. Ja. Og så bak Borgebøen. Ja. Så det ligger jo at det er levert inn
Jeg hadde en svær bil til Oslo. Bil. Ja. Og leverte den inn. Ja. Men det dukker jo opp stadig noe nytt. Ja, ja. Klart det. Stadig nytt. Du fant jo, var det ikke så at du fant en del ting der ved Skallerø? Ja da. Du vet ved Skallerø går? Ja, oppe jo inn der. Du vet Skallerø? Ja. Har jo navnet til den der, en sånn fure. Hele terrenget har en buet form. Mm. Det satt jo og tegnet en gang, valgte en gang. Vente gråtende, og hun la ikke merke til meg. Nei. Og så gråter huset triste. Det var Bente Brevik, hun var så gøpe. Ja. En høy, flott pike. Det som er så galt nå i dag, da spurte jeg. Hva gjorde jeg selv, da, sa jeg. Det nytter ikke det, sa hun. Det nytter ikke det. Hun er flyttet ut i Råde. Ja. Og så hadde hun den tegningen jeg hadde laget av henne. Ja. Det var så pene alle jentene. Det var fabelaktig til å løpe. Men nå har hun vært borte fra det i mange år da. Mm. Stiftet familie og bor akkurat der hvor du kommer inn til sentrum. For å ta veien ned til Tomb. Ja. Jeg husker min far som sa at Tomb, det kommer til Stubbemark. Ja vel. Der inne er det også gamle spor. Ja. Og mange ting å finne i jord av transport over det elvedraget. Se ut der det var, begynner der inne. Ja, det er noen ganger man er litt til. Ja, det er vel forresten de fleste gangene. Men her ser du også. Der ser du den veldig tydelig. Ja, det er jo en fin. Ja. Det er Nøstetøksens form. Mm. Og det navnet fikk den kulturen av en gård som ligger inne på vei til Oslo. Ja. Der hvor det er sånn lekesenter på Venstrehallen, hvor de kjører i de banene, vet du. Åja, det der, er noe det heter. Jeg har glemt det, jeg jo. Da tar du en vei til høyre. Ja. Som går sånn. Ja. Opp til Nøstet. Og jeg var der oppe en gang og snakket med en mann, så sa han det at det var ikke her på gården de gjorde de funnene første gang. De var på en plass lenger ut mot vannet, ja. Og da måtte jeg kjøre tilbake, ja. Og så forbi noen gamle trikker. Mm. Man satt ned i veien dem bare til stedt til hvile, og så kjørte over en høyde, og der var det en sånn steinvegg. Ja. Hvor de har sittet og arbeidet med den slags. De solgte sånne stenøkser og byttet de fisk og matvarer og skinn. Så det er murens første hensikt til å drive handel. Jeg snakket med hun Rutt. Mamen, vet du, Rutt på Rødegård. Ja vel. Hun sa det at da du måtte levere fra deg alle disse tingene, ja. At det var noe slikt som 3000 gjenstander. Hvem sa det? Rutt. Rutt du? Ja, nei, Rutt Mamen. Rutt Mamen? Ja. Ja, det kommer an på hvor mye jeg teller med deg, men det var nok så mange ting. Jeg hadde fant jo en stenboplass på Rød også. Ja. Like syd for gården. Det var en fin liten pilespiss som lå i bakken. Jaha. Men det er det også funnet på Kubberud. Ja. Så gjelden har funnet fra alle mulige perioder. Ja. Ja, hvor skulle den plassen på Rød være? Skulle det være like syd? Rett syd for blomsterhagen hans. Ja. Der ligger en vann, etter vann, vet du. Ja. Med en fin båe. Ja. Og så har de jo en smie der, ja. Som en driver, han lager flasker, ja. Han er glassblåser. Ja, glassblåseren, ja. Ja. Gjert. Ja. Hvis det er en varm, god periode, så er det lett å sykle, men nå får ikke jeg lov å sykle. Jeg får ikke det. Mm. Men nå på vinteren er det jo litt... Det er fort gjort å gå over ende da, med sykkel. Ja, nå på denne tiden.
Ja, det gjør det. Nei, det bryr meg. Det går jo an å sette seg en buss på krasseren. Ja, det kan det jo. Men det er jo rundt all historie at en vekt har ikke fått. Vet du om det, disse tingene som du leverte inn, vet du, går det an å finne ut hvilke der inne som er funnet her på Jeløya? Har de på en måte, har de sortert dem etter funnsted? Nei, vet du det? Jeg har ikke, altså de hadde noen åndsaker, Objektmuseet. Ja. Men det sto jo og råtner, altså. Det har vært i privathjem. De har her borte et hjem hvor familien Onsaker var giftet til seg. Det bildet av sømme av det gamle Refsnes. Ja. Det var jo nytt der og kopierte det. Så jeg laget en kopi av det. Og Lygve Måling som bodde på innersjøen på Orkerø. Nærmere vår bebyggelse her. Mm-hmm. Og så har vi hatt her borte. Den har jeg bildet av. Ja. Eller maleriet av. Ja. Jeg har tatt den. Der. Uten i Kaspersen stua ved Hjertehytta. Ja. Den som ligger litt nede i bakken der. Med slekt Monsaker her borte. Jaha. Og så går alléen ned. Har du sett i de papirene du har undersøkt deg fra kirkegården omtrent, nede mot faders minne, ja. Og så kaller de det for Ramberg. Må ikke kalle det for Ramberg. Ja. Ramberg er Ramberg, det ligger på den andre siden. Ja, ja, det stemmer jo. Så er det jo nå i mange år, folk vet ikke annet. Mm. De vet ikke annet. Mm. Enn at det har vært kalt for Ramberg nå i lang tid. Så man kan jo bakke på en hel befolkning et galt navn. Ja. Jo, den veien, den var med. Den vises i dag, de kaller det jo minneveien nå. Ja. Og så går den i en bue opp forbi den Orkerøhytta. Den var... Orkerøhytta, tenker jeg... Den er innebygget i to andre røde hus. Ja vel. For å få nok soveplass. Ja. Men det bor en hyggelig og vennlig mann der. Ja. Og litt lenger hitover så bor en datter av en slekting av Marit Foss. Mm-hmm. Og jeg er veldig uforlig ordnet til seg igjen, og så traff jeg begge to borti veien der. Ja. Og det var blitt veldig nok i gode venner. Ja. Hun orket ikke alle de trærne til bror til Kåre Eliassen som vi hadde her. Kåre Eliassen var vanskelig, han fikk han la det hjemme ligge. Han var litt annet med å gjøre. Men det som da lå på Rambergsiden var jo særlig overfor inngangsdøren på den siden hvor den hunden sitter bunnet. Den bunnet der i den gamle hagen. Ja, tenker du på... På Nedre Ramberg. På Nedre Ramberg, ja. Ja, ja, nettopp. Det var ja. Vel der litt nedenfor. Ja, ja, ja. Nå er det forteller... Onsdag, ja. Ja. At det er bestemt ved lov at plassen ligger urørt. Mm. Det skal ikke bygges en pyroman som... Ja, det er hvor de kaller Bangvillan, er det ikke det? Ja. Mm. Der var det at Måling og jeg gikk fra Orkerø en gang. Ja. Og han trakk meg, jeg var så dårlig til bens. Ja. Så han trakk meg oppover, og så kom vi over. Du vet, det er et sted der oppe hvor det er en liten bakke. Det er en liten dam først. Ja, det er Bangkjerne, tenker du på? Nei, det er et lite vann som ligger like nord for husene. Jaha. Og så er det en litt begravet som ved inngangen. Ja. Og vi hadde den yldre jordet til å synge med til gården, og der han har jo de gjort funn ute på marken der. Ja. Jeg hadde en mannlig ting. Mm. Og det jordet har jo vært en glimrende boplass hvor man har stått over sjøen. Mm. Holdt utkikk med hvem som er hele Jeløens hensikt i mange samsvar. Men de så ikke da alltid det som lå i deres egen jord. Det så gjorde de ikke. Dette faders minne,
Hvorfor heter det faders minne? Ja, det er ikke noen som vet det, men det er sannsynlig for gutter. Ja. De var jo sortkledde, blåsortkledde. Ja. Det ligger nå tomt og øde. Ja. En liten pikebyste som bulte, men bulte også navnet på en hest på, på Kase. Jaha. Det var en hest med trulte. Mm-hmm. Så det er ikke godt. Jeg vil tro at folk har gått det hjemme der borte, ja, hvor familien bodde, opp den bakken til hovedveien, krysset den, og så kom den nesten opp til en utsikt. Vi hadde jo høyden bak, det store, vet du. Ja. Har du sett den? Du tenker på... på Orkerø. Den som ligger liksom like nord for Orkerø. Ja, i nær inntil. For det er sånne murer, ja, i bakken. Ja. Ja. De hadde de påvilte til sånn. De ville gått ned til faders minne. Godt å sitte og se. Så har vel de jentene som vokste opp her, og syntes at han gikk dit. Ja. Så etterpå så bygger man dårlig arkitektur. Mange andre navn. Det er mange andre gode ting som er skjedd. At de legger ut Trondvik til et... En ting jeg lurte på. Du vet, du har jo skrevet mye i avisene, ikke sant? Ja. Opp gjennom årene. Ja. Har du tatt vare på noen av de artiklene? Nei, jeg skrev en bok om det samme emnet. Ja, men du hadde ganske mange leserinnlegg, hadde du ikke det? Jo da. I Moss Avis, sånn med tanke på vern av Gjelløya. Ja, jo da, og sånn. Jeg gjorde nok det. Jeg tenkte på om du hadde tatt vare på noe av det. Det har vært interessant å sitte, ja, sånn i ettertid. Ja, jeg skal se Elius, ja, fortalt om sine ferder til Murmansk. Ja. Han ble jo amerikansk statsborger. Han var forholdet mellom min far og veldig godt. Men han kom en gang hit i huset, hjemme på innlysket de, ja, ja. Men... Ja. Klart, det går vel an å finne det i arkivet til Moss Avis, ja, jeg tror. Hei, er det du? Hei. Er det deg, Elisabeth? Elisabeth, hei. Hei, det er noe skyld, heter jeg. Hallo, du bare hilser på veien. Gikk det bra? Gikk bra. Har du hatt det hyggelig? Ja da, jeg var kommet igjen faktisk nå. Jeg var litt syk på veien nedover. Var du på mange år sjøsyke? Og voldsomme bølger. Sånne kanskje, det er de verste, sier jeg. Jeg vet ikke, det var, men jeg var jo ganske langt foran i båten, ganske langt opp. Aha. Så det blir veldig mye svaring. Nei, det var ubehagelig, men... vi kom. Men du, når kom du i dag? Nå? Ja, her? Nei, eller også i Oslo? Ja, det var det vi lurte på om København var vel ikke... Du er nesten firkantet i den jakken, du. Firkantet? Ja, ja, mye under den. Ja. Det er veldig viktig å huske på å legge på her, da. Ja, ja, ja. Ja, det har vi stålige med. Det er bare den store der. Nei, det var det jeg tenkte på, vet du. Du har jo opp gjennom årene, du har jo på en måte blitt kjent som en mann som kjempet for å bevare Gjelløya. Ja, du er litt av det, sånn eksakte gjengivelser av det. Men vi hadde jo der oppe ting i bystyremøter. Ja, hvordan var det? Var du medlem i... Kristelig Folkeparti. Du var med i Kristelig Folkeparti, ja, ja, akkurat. Og da ble det vel referert, og vi hadde jo en hund som var Isten Sjøli, ja, som bor her inne under Bjørnåsen. Vil bo her ute, la dem bare komme. Vi ikke snakke noe om henne, men Halstein Sjøli senior var en høflig og hyggelig mann som du kunne snakke med. De, ja, to andre ga ikke... Nå husker du når var det du ble medlem i Kristelig Folkeparti, husker du det? Ja. Jeg er blitt 84 år gammel, ja, i mellomtiden. Jeg bygget huset her,
ikke nedenfor den butikken hvor du har han huset nedenfor der. Ja. Kom hit og hadde helt med huset helt til det var ferdig. Mm. Og så flyttet vi ned. Ja, det går an. Men, jeg tror ikke jeg har noe. Var det, jeg husker Edith sa en gang at hovedgrunnen til at du var med i politikken var for å bevare øya. Ja, det er det, jeg sagt, kan vi si at det, at det er riktig? Ja, det tror jeg. Ja. Ja, det er onde saker der borte. Jeg leste jo avisene hva man hadde. Det ble så grundig. Jeg vet ikke av at jeg har noe pagene om det. Altså. Nei, men det er greit det. Det går sikkert an å finne likevel, ja. For avisene har jo arkiver. Ja. Så. Ja. Flyttet inn til Lillestol. Trossamfunnet i Moss. Så det var ikke sånn, men i styremøtet var det jo ledning til å si akkurat hva man mente. Ja. Ja. Kuen gikk på den side. Da vi har hugget tømmer. Og han var, det var borti, veklet meg om morgenen. Skarene var gått en storm over hele Østerdalen. Og blåst skogen ned. Det tror jeg. Og de var, hadde Jostein Nysæter, Jens, og så var det Gustav. Trivdes godt i Osen, men på om hva som bruk for mine krefter til det her. Ja, ja. Hyggelige naboer, som gjorde at du kom tilbake til, ja. Til Jeløya. Ja da. Mm. Om en riftet oss jo veit for barna å være denne multer. Det mye det var i. Og så hadde jo min hyggelige venn Jørgen, sjefgårdsstipendie, ikke bare. Redet, ja. Det kan du gjøre. Det er, jeg tror det er de viktigste grunnene du skulle ha hele havnen alene. Mm. Og, da kom du altså tilbake til Løy. Ja da. Etter flere års fravær, på en måte. Vi bodde en hel sendinger av Gudforbe, og den fikk de. Ja. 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 Min beste side dalen. Mm. Jeg gikk over helt over til Deset. Mm. Og så ville den ha eksempelet makt over oss med mange ting. Ja. Altså, hvordan var det å flytte tilbake til Jeløya? Så komme tilbake hit, for dette var jo din barndomsøy, ikke sant? Biten, det var skillevegg. Jeg er veldig heldig nå, for nå er Elisabeth kjører nå, så jeg har forhandlet. Ja vel. Ja, akkurat. Slipper å tenke på, ja. På det her. Så dere skal ut en tur? Ja, vi skal ned på Refsnes, tenker jeg, også handle litt. Ja vel, akkurat. Ja. Får bare drive her nå. Ja, ja. Ha det godt. Ha det hyggelig. Ja. Dere kommer vel tilbake sånn. Jeg tenkte at vi kanskje skulle ta en tur ut. Ja da, det kan dere bare. Så, ja, han har nøkkel og sånn. Hvis nøkkel er i gangen, ja da. Ja. Det er bare å ta med nøkkel. Jeg har lagt noen småtter ikke da, oppe på bordet. Ja. Sjokolade og noe godt, vet du. Vi kan ikke ta noen sjokolade og sånt. Ja. Har du sett noe fin kunst? Nei, ikke sett noe kunst. Ikke det? Nei, det skal jeg neste gang. Skulle du reise en gang til da? Ja, reise ut. Når det blir litt varmere, så skal jeg gå litt mer ut da. Ja. Skagen er jo morsomt å se. Ja, vet du. Ja. Statens museum for kunst ligger jo der. Ja, ja. Det er en viktig grunn til at vi flyttet ned her. Ja. Var vel at min far døde, var det ikke det? Ja, det var da vi var i begravelsen. Det var Ebba som foreslo hvis vi ville så kunne vi bygge på tomt i haven. Og det sa vi ja takk og fant ut at det var riktig. Ja. Og ble veldig glad for det begge. Mm. Ja, for det her ene huset var jo hans arbeidshus. Ja da. Du vet, jeg var litt, jeg har jo hatt et spesielt forhold til Jeløya selv, siden jeg har vokst opp her, tilbrakt i alle fall ganske mange, mye tid her, og sånn. Jeg tenkte på hvordan du liksom har
følt for Fjelløya? Hva slags forhold du på en måte har hatt? Ha det godt så lenge jeg var i... Ja, ha det bra. Jeg skal skrive på en lapp hvor jeg beveger meg. Ja, jeg gjør det. Ja, det får jeg gjøre. Så kommer det. Ha det bra. Det er jo her sikkert, eller jeg vet at dere kommer. Du, altså min far døde, og min mor døde. Begge mine søstre, så jeg ble igjen helt alene. Ja, så din far var Ørnulf. Ja, Ørnulf. Og så din mor var... Ebba. Ebba, ja. Ja. Vi bodde bort på Ekely. Ja. I huset, du ser med det. Store taget sånn. Ja. Det var min bestefars hjem. Akkurat. Sandberg som nå har reist til utlandet. Ja. Kunne ligge sånn og flyte i vannet og lese. Og? Og utlendingene hang over. Så vet du, vi reiste veldig tidlig. Jeg var jo 4 år da jeg kom til Rom. Da du kom til? Rom. Rom? Ja. Hvor er Rom? Hovedstaden i Italien. Ja, akkurat. Han fikk et stipendium. Ja. Jeg tror det var Humboldt-stipendiet. Ja. Det er jeg ikke så sikker på. Ja. Men min far var jo veldig energisk, og satt der hjemme og leste de tre skriftlige fagene, ja. Meget vanskelig, og fikk blank 1. Ja. Men så hadde han ikke vært inne ved Universitetet i Oslo. Det var muntlig forelesning, så han fikk dårlig te, og da kunne han ikke få M i ordkarakter. Men min far var flink til å spille og var interessert i mange ting. Mm. Men han en gang skrevet en artikkel i avisen om bussing, og jeg skulle ønske seg å skrive hvorfor jeg er stengt. Ja. Du vet, mor hadde jo en fetter som heter Jonas Liv, ja. Som ble skutt av nordmennene etter ankomsten. Ja. Og jeg gikk over den plassen jeg skulle til tegneskolen, ja. Oppe ved Olavskirken. Revold og Heiberg til lærere, og bodde hos Henrik Jørgensen. Så jeg fikk jo selv en utmerket utdannelse. Og sånn daglig, hvis jeg ville, eller hver gang jeg ville. Ja. Og da hadde vi tilhold nede i Tom Svartes gate. Krog hadde hatt sitt atelier. Ja. Det? Nei, det visste jeg ikke. Jeg har jo hørt om Christian Krog. Ja. Men ikke at... Vi var mange ganger, vi hadde jo en hel vinter, og så flyttet vi opp i Holmenkollen. Ja. Og det var perioden i Holmenkollen. Det som holdt utstilling nede. Ja. Inn i rekningen. Ja. Og da var Omar Kvalevåg å kjenne. Venner. Mhm. Ja, var din far... Forfatter. Ja, men var han også kunstinteressert? Nei, men han bestilte tegninger av meg, han. Ja. Ja, var det ikke det du sa at du hadde tegnet for han? Ja, mange ganger. Blant annet i dine bøkene til din far. Ikke jevnt hele veien, men jeg har laget flere illustrasjoner. Ja. Han var veldig interessert i historie. Og jeg hadde veldig vanskelig ord da jeg var ille og visste ikke riktig hvordan jeg skulle gå over. Og jeg snakket ut med min far. Jeg handlet litt mot min far, husker jeg. Fordi han var ting. Ja. Men det jevnet seg ut. Det ble en bedre kontakt. Ja. Da han da. Alene. Hun er oppe i skogen. Blant annet en av de som sitter på med bilen og vil kjøre om morgenen, ja. Hit ut. Ja. Så setter han henne, sjåføren, fru Riborg Jakobsen, var det vel en etter. Alle har vært så interessert i å være her, og få har egentlig vært interessert i å dra igjen. Mm. Men det har skjedd selvfølgelig. Det også. Men det er synd at det hjemmet der borte ble lagt ned. Men jeg har hatt noen innlegg på en del år. Det kom jo at jeg selv ble sendt ned på Fredrikstad. Mm. Og der var jeg i Ode. Og senere har jeg vært på Orkerø. Mm. Så det har vært en nedring av situasjonen. Ja. Og et riktig hyggelig forhold med dyktige ledere. Og jeg har laget tegninger av de forskjellige individer som kommer ved bordet der. Ja. Det
tenker på for eksempel en tur til Italien. Da reiste vi jo med tog. Ja, det var fantastisk å komme ned til og se kunstlandet og Michelangelo. Reiste med tog, og så reiste man om natten. Jeg måtte toget gikk, så jeg reiste med det om natten. Ja. Og da var det mange morsomme indier. Og merkelig å våkne om morgenen med rød sol som steg. Og så var det jekeren, Elgre. Ja, ja. Og så ene der. Ja. Og en gang jeg så Portugal. Velvillig holdning overfor nordmenn da. Og det var Viggo som vi ble fuglemerker. Så Viggo ble? Fuglemerker. Åja, oh, fuglemerker, ja. Han gikk til Per Høst. Ja. Og fikk en samtale med ham. Ja. Viggo var så brennende interessert. Ja. Og så Per Høst, den hvor han reiste til Marismas. Og så var det jo ville dyr som løp i sanden. Og på Ibiza. Åja, på Ibiza. Ibiza, ja. Og da var vi litt syke alle sammen. Ja. Elisabeth var særlig tynn. Ja. Og lengtet etter norsk mat, ost og melk og godsaker. Ja. Men så reiste jeg et år til Formentera. For den fjerde og den minste. Ja, øynene tenker du på. Samme som vi går igjen i ball, vet du. Ja. Og med et bilde på høstestillingen. Ja. Fra den turen. Ja. Og når jeg hadde en bilde på høstestillingen, så ble det en tur. Mm. Ja, det må det ha vært. Ja da. Det må ha vært fine med, turer, ja. Jeg var med flere ganger på høstestillingen. Ja. Jeg har funnet en... Du har jo veldig mye... Har en del liggende her. Er dette nyere ting? Neida, det er de gamle tingene. Dette er gamle ting, ja. Ja. Det står 50 her. Er det 1950? 50 her. Det er 50, altså 1950. Det er vel det. Det er bare en liten gutt. Hvem er dette da? Han er nede i Tordreveien. Tordreveien. Ja. Den første som jeg hadde så mange gode malere nytte av å kjenne Alftan, som har bil. Ja. Satt på meg. Ja. Jeg lurer meg ikke dette her, den er fra Paris. Ja, der kan vi se at det er, ja. At det ikke er Norge, ja. Svært, på, ja, ja. På den høyden der. Vi er fra dette her, ja. Den fant jeg her. Ja, men jeg kjenner, husker, ja. Ja, nå ser jeg hvor det er, ja. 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 Men heter det Rappokta? Inni her, ja. Så har det står det en sånn... Og der står det en sånn gammel stige som du kan gå på. Ja, nettopp, ja, det, ja. Ja, ja. Ja, det går an. Ja. Den laget jeg i Moss en gang. Du kjenner ikke de stedene der igjen, men du kommer opp her. Ja. Og så kommer de... Så er det, elva vi ser her? Det er det, akkurat. Samme kjørt sne. Ja. Og jeg, i København så gikk jeg på litografklass. Dine foreldre, sier du? Den tredje personen. Ja, du har en sånn eget penselstrøk. Ja, det er. Sånn, du har brukt, er det... Akvarell. Det er akvarell, ja. Jeg har alltid kjøpt i Berke. Ned i torv der nå, det er ikke torv lenger. Jeg husker faktisk at det var torv der. Kan du det? Jeg var der med mine besteforeldre. Jeg tror ikke jeg var mer enn 6-7 år der. Pris i Europa som... Den gamle stuen på Ås, på Nøylen. Ja. Hvor... Ja, der vi kjørte forbi, ja. Ja. Ja, ja. Ja, det kjenner jeg igjen. Det er oppe en tur. Ja, vi. Det er før du kommer til toppen. Litt om, men det er vanskelig å bygge. Og Endeflot. Du vet, Endeflot kommer av Ennu. Rogn, altså. Ja, vi. Rogneflot. Oh. Rognerslette. Ser du det? Den sils var bonde der. De måtte jo bli bonde på. Dels blir sjømann, jeg sånn. Ja, ja. Og så kommer han og prakker på ham penger. Ja. Og det ikke dyr. Så han var i en vann. Her. Du vet, det er jo to steder. Du kan fra Skalderød. Og
liksom følge ryggen oppover. Ja. Og kan du gå der fra... Nede litt nede i dalen. Ja. Om du går litt tilbake, og så opp. Ja, der hvor det ligger noen hytter. Ja. Der er det fra den... Er det den stien som går fra Skallerø og oppover? Ja, han som var nede på oss. Sikkert å ta deg en tur på tur. Nei, nå har jeg sittet i modell så mange ganger om... Nå har jeg ikke enten mer. Jeg er for gammel. Jeg får se å finne en annen eller noe sånt. Det var en kone som bodde på Vik. Ja. Hun var morsom. I hjertegjuta. Ja. Og hun som hjertegjuta hun har vært og vasket her. Hun er ganske lubben, ser det ut sånn. Hva sier du? At hun er ganske lubben. Hun var ganske lubben. Ja, hun rommet mye. Ja. Hurt en gang gjort. Hun var i Fiskebakken, nedenifra opp. Ja. Her går hun. Ja. Og torvet her. Ja. Linne og den fjellene. Den ligger her og blomsunder. Det er ganske nytt, er det ikke det? Eller altså... Halvene i Paris. Halvene i Paris. Det er to... Tre hester. Ja. Det er nesten sånn... Med sånn... spøkelse som... Ja. Den er liksom ikke helt... Jeg måtte endre på noe, altså. Ja, det er det hele ansiktet. Ja. Ja. Men den... låven. Ja. Oppi... Den heldige for meg var jo at jeg kunne male, jeg kunne se fargene. Ja, men det, når du har malt, stort sett så har du malt mens du ikke, du har ikke kommet hjem etter. Du har gjort det også, kanskje? Ja, da. To søte jenter hos kjemmevernsjefen. Ja, det er et pent bilde. I bukta. Åja. Den alle boblas ut i marken. Kirken som er her. Er det torvet? Ja, det er torvet. Det var det torvet før. Det er så lov. Det er morsomt det at, det er at du har husket i bildet. Innsett? Ja. Og det er mange fine bilder her. Her er vi... Men det er et veldig fin utsikt. Men utover der med Beveøya. Ja, det husker ikke inn. Ja, det ser ut som det kunne være på Vestlandet nesten. Men... Det er vel, er det Østerland? Vingelhest. Ja. Vingelen. Ja. Det er en egen hest. Det var vel dublet. Ja, det må vel være noe fra... Israel. Sagatiden. Israel. Er det Israel? Det er vel... Alamund Jekar. Ja. Volvekjerne. Ja, han som mistet hodet til slutt. Ja. Hvor skulle det ha vært hen? Egypt. Ja. Det var ikke tyde skriften der, faktisk. Ja, jeg synes det står... Ved Herodes... Ja, det står Herodesposten, Jerusalem. Ja vel, det var oppe hos Viggo det. Viggo gikk med videoene jeg gikk etter. En veldig morsom mann. Ja. Eller? Ja. En stue var like skakk som han hadde vært da jeg var brun. Ja, sånne gamle hus er jo... Ja. Ofte i Tønsen. Der er det før. Ja, det har jeg vel... Det har vært så mye sånne arbeider. Og bygge om og... Bygge et nytt hus her. Ja. Den store, gamle bøketreet. Ja, det er et bøketreet. Det er vel i utlandet, er det en bjørn? Ja. Bjørneområdet. Ja. Men altså... Nei, jeg tenkte bare at du kanskje har sett den der. Ja. Et liten jente. For av og til. Ja. Om det er godt, så kan du... Men du må ikke gi bort noe som det. Jeg har så mange ting som det... Jeg har ikke sett så mange av bildene dine før, så det er morsomt å... Jeg gikk på akademiet, på den tonen, kjente jeg en gutt som heter Erle Valberg. Ja. Erle Valberg var en snill og hyggelig gutt. Det var umulig å kile noen betraktninger inn, og bære fordi det var ikke noe vittig. Men han var en veldig snill gutt, og ringte å tegne på akademiet. Når han kom og gå med min søster opp, han gikk på ladder, han hadde en sverk som sopte sånn langt ned, ja. Og så hadde han sånne nordlandslander på beina. Ja. Men det var en stor original. Ja. En stor laget der jeg bodde oppe hos dem. Ja. Og han kom inn om morgenen en gang. Og så sånn han kom inn da. Han Susil, han er da en merkelig kropp, sa hun. Jeg måtte lide, jeg tenkte på det etterpå. Han Susil, han er da en merkelig kropp. Jeg laget det da jeg bodde hos dem. Jeg er oppe i... Ja, av den perioden. Jeg har et oljebil også. Ja. Lenge med den. Det er litt sånn mystisk, synes jeg.
som de setter der. Jeg satt bort fat med smørbrød. Ja. Og så kom jeg bare for sluken slamp sammen. Og så sa jeg til henne, der kom muggen til henne. Nå har jeg vært grådig, sier jeg. Nå har jeg stått opp alle smørbrødene dine, og drukket opp all melken. For nett det dere skulle gjøre. Sa du det? Det var så undertegnet helt rett, så det smakte bare godt, bare det.